Hei sann, velkommen til Øystensunde Licks and Tricks. Denne videoen her så skal jeg ta for meg litt intro, mellomspill, en avslutning. Så vi bare setter rett og slett i gang med den mest klassiske av de alle. Avslutningen på jaktprat. Dette er jo den mest klassiske bluegrass-liken som finnes. Og jeg synes den bruker den utrolig mye. Det er rett og slett tredje bånd på sjette strengen. Så er det en hammer-on ifra løs A-streng til første og andre bånd. Så er det pull-off, hammer-on og pull-off på D-strengen. Og så er det løs G-streng. Løs G-streng. Så avslutter vi med en G-akkord. Man kan også plukke den med fingrene. Som man vil da. Eller plekk der. Det er helt valgfritt. Da blir det jo uten hammer-ons oppe i lufta. Så da er vi ferdig med den. Og vi går videre til neste lick. Ja, da skal vi ta introen på snøfreseren. Det blir jo spilt på elgitar, så det låter kanskje litt rart på akustisk. Det er rett og slett en løs A-streng. Så slider vi ifra fjerde bånd på D-strengen og femte bånd på G-strengen. Bare slider ett bånd opp. Så det er løs E-streng. Og så er det på sjunde bånd på E-strengen. Det er, da slider vi nedover ifra sjunde bånd på D-strengen og åttende bånd på G-strengen. Dette skal nok dempes litt, så vidt jeg husker. Litt lettere med en elgitar og en kompressor, så låter det som det skal. Enkel og grei intro. Nå går vi videre til neste tricks. Ja, da skal vi ta for oss en liten lick på alt går i stykker her. Som er overgangen mellom vers og refreng. Han klatra ned i kummen og ba oss ikke bruke vann. Men på do satt minste mann, og den som troende det var han. Så vi er på en fiss 7. Det blir jo en H dette da. Eller en B, som jeg gjerne vil si. Men vi bruker ikke hele. Vi bruker andre bånd på femte strengen, og fjerde bånd på tredje og andre strengen. Så går vi opp til fjerde bånd på femte strengen, og fjerde bånd på tredje strengen, og femte bånd på andre strengen.
herifra. Så blir det femte bånd på femte strengen, fjerde bånd på tredje strengen, og sjette bånd på andre strengen. Som du ser, så står pekefingeren i ro. Vi slider opp her. Det blir da sjette bånd på femte strengen, og det blir sjuende bånd på andre strengen. Og da kan man velge om man vil bruke langfingeren og lillefingeren, eller om man vil skifte til ringfingeren og lillefingeren. Ifra den fissuren. Så er det en liten synkope. Det er bare slå med rett og slett fingrene mellom strengene. Det blir mellom tredje strengen og mellom andre strengen og første strengen. Så er vi over på E. Alt går i stykker på den, og så videre. Da går vi over til neste lick. Da skal vi ta mellomspillet som er på snøfreseren. Snømåke, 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 finne på måke snø. For den smelter av seg selv når våren kommer. Dette er en klassisk Jerry Reed-lick som Øystein Sunde har lånt. Det er introen på en sang som heter Stump Water, en instrumental av Jerry Reed. Vi er på fis 7 noen gang. Vi heller bare en, for det er den letteste måten å gjøre det på. I utgangspunktet så skal vi bare ha andre bånd på sjette strengen og tredje bånd på første strengen. Så slipper vi sånn at bare en blir... Det blir bare en halv baré. Så da blir det andre bånd på første strengen. Og fjerde bånd på sjette strengen. Det er løs A-streng og løs E-streng. Det er første bånd på femte strengen. Og tredje bånd på andre strengen. Så er det løs andre streng og andre bånd på femte strengen. Så er det andre bånd på fjerde strengen og tredje bånd på tredje strengen. Det er bare slider med begge et hakk ned. Så er det hammer-on ifra løs G-streng og andre bånd på D-strengen. Snømåke, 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 finne på å måke snø. For den smelter av seg selv når våren kommer. Der har du den. Da går vi videre til neste lek. Ja, da er vi kommet til mellomspillet på bleieskiftarbeider.
Det er litt noter her, men vi skal klare å komme oss gjennom det. Jeg tror man deler den opp i to. Ta den først. Det er en pull-off fra 12. bånd til 10. bånd på 3-strengen. Og så er det 12. bånd på 4-strengen. Og løs 2. streng. Det er 9. bånd på 3-strengen og løs 2. streng. Og så er det 7. bånd på 2. strengen. Nei, skal vi se. Da er det hammer-on på 6. bånd til 7. bånd på 4. strengen. Og så er det løs 3. streng. Det er åttende bånd på 4. strengen og løs 2. streng. Det blir det samme som det var i sted da. Det blir 9. bånd på 3-strengen. Og 7. bånd på 3-strengen. Så er vi tilbake på 8. bånd på 4-strengen. Så da er vi kommet så langt. Sakte. Neste bolk. Da er det en pull-off fra 9. bånd til 7. bånd på 3-strengen. Og det er 8. bånd. Det er veldig forvirrende dette her, altså. Jeg skjønner det. Det er 8. bånd på 4-strengen og løs 2. streng. Er vi nede på 5. bånd på 3-strengen. Og det er 7. bånd på 4-strengen. Så er det løs 2. streng. Og løs 3. streng. Pull-off på 5. bånd på 4. strengen til løs. Og så er det 7. bånd på 5. strengen. Og så er det løs 4. streng. Så er vi kommet opp inn på G. Bare spoler frem og tilbake, så får du med deg alle notene. Sakte. Nå tar vi hele likken. Sakte.
som sagt, spol tilbake og prøv å få med deg alle notene. Selv, dette var jeg hadde blitt litt forvirret selv hvis jeg skulle prøve å lære det. Men det går nok. Og det er en fantastisk kul lik å spille. Da går vi videre til neste og siste lik. Vi sitter og sover mens det blinker game over. Skal det være noe med før vi... Ja, da var det altså The End Lick på Skal det være noe mer for vi stenger. Min favoritt, Øystein Sunde, lick ever, altså. Fantastisk. Mykje noter. Vi skal prøve å komme oss gjennom da. Tror vi begynner med da. Det er pull-off. Pull-off til, fra tredje bånd til første bånd på første strengen. Og så er det tredje bånd på andre strengen. Og så er det løs første streng. Så er det pull-off på første strengen til løs. Og så er det tredje bånd på andre strengen til løs første streng. Så er det pull-off på andre strengen, tredje bånd til løs. Og så er det tredje bånd på tredje strengen til løs. Andre steng. Da er det pull-off på andre strengen, første bånd til løs andre streng. Så er det tredje bånd på tredje strengen til løs andre streng. Herifra. Og hele til så langt. Nei. Og derifra er det pull-off på tredje strengen, andre bånd til løs. Fjerde bånd på fjerde streng til løs tredje streng. Men jeg er akkurat det samme, bare at vi flytter det et hakk opp. Så da er vi på fjerde og femte strengen. Så er det andre bånd på femstrengen til løs. Så er det andre bånd på sjette strengen. Og løs femte streng. Så er vi på G. Til Sunde live har gjort det er ikke så utrolig stor forskjell i stedet for når det går veldig fort, så kan det her være litt vanskelig, så da kan man i stedet for en gang til sakte.
Sånn, da var jeg ferdig med denne videoen som jeg har hatt veldig mye moro med og spilt inn. Masse likes. Er det noen request til flere, om det er likes eller soloer eller ting som har med det å gjøre, så er det bare å sende requests. Det er bare å subscribe på kanalen min og trykke like og kommentere gjerne hvor mye rot det har vært gjennom denne tutorialen her. Så håper jeg at det er inspirerende, og at folk får til dette her, for det er bare å øve masse og øve masse. Linker til mine andre videoer som jeg har av Øystein Sunde, jeg har jo en del av dem nå etter hvert. Blant annet en som jeg nettopp har laget, som heter The Grooves, der jeg går gjennom forskjellige akkompagnementteknikker til forskjellige sanger av Øystein Sunde. Jeg har også en lærevideo som kommer opp her på Liten og Grønn, introen i alle fall. Kulingbarsel har jeg, den er forferdelig morsom låt å spille, ganske vanskelig, men veldig kjekk å lære. Den kommer det en lik til her, antageligvis. Og så har jeg jo en gammel jaktprat-video, men nå har jeg jo da laget en ny som er med i Øystein Sunde, The Grooves. Ja, så da tror jeg vi avslutter her, og så sier jeg bare lykke til med spillingen. Takk for meg.